Gode liv, det et ganske stort spørsmål, og hvis dere ser i programmet, så har jeg vel titlen jeg skal snakke om samfunnet, og det et enda større spørsmål. Så jeg lover dere, jeg skal snevre dette litt inn, prøve å være konkret, og dele noen erfaringer, ikke noen svar, det tror jeg ikke har på hva et godt liv eller hva et godt samfunn men noen betraktninger om... Om veien ditt, det skal jeg prøve å dele med dere. Og målet, som sagt, med disse 45 minuttene, er ikke å gi en oppskrift, men å gi noen refleksjoner. Hver gang jeg kommer til Arendal, og det har vært sånn i alle år, jeg kommer her ofte, jeg har venner her, jeg har familie her, ute på Tromøya, så går jeg ned til Pollen, og så går jeg nesten ut akkurat der hvor pollen brekker og blir breire. Og så setter jeg meg der, og så kjenner jeg på en sånn innmari god følelse. At jeg et sted hvor jeg har hatt en veldig god opplevelse. Og så tenker jeg ofte når jeg sitter der og har denne gode følelsen, liksom, hvorfor sitter jeg alltid her? Og da skal jeg fortelle dere det. Altså, når vi var bittesmå, jeg tror jeg var 7-8 år, så foreldrene mine de seila. Var veldig glad i sjøen, elsket å være på sjøen. Og da seilte vi selvfølgelig alltid ned hit, og da lå båtene inn i pollen, og det lå jo med dregg, ikke sant, og kjørte inn. Og som veldig mange andre som har seilet har opplevd, så gjorde også faren min den store feilen at han hadde moren min foran, og pollen høy, og hun hoppet selvfølgelig for tidlig etter at han ropte at hun skulle hoppe, og så videre, og falt i sjøen. Og vi ungene var fortvilet, og folk rundt de lo, og noen liksom de ristet på hodet. Og det kunne vært en innmari dårlig opplevelse hvis faren min hadde kjeftet på moren min, og moren min hadde vært rasende på faren min når hun kom opp. Men grunnen til at jeg så glad når jeg sitter der nede er at det motsatte skjedde. Dette var to folk som elsket å være i båt, og på den tiden så elsket de hverandre, slik at når hun kom opp så fikk jeg en god klem av faren min, husker jeg, og de satt der med en varm toddy og lo av dette, og vi barna opplevde det som en liksom sånn fellesskapsfølelse. Vi har gjort noe spennende sammen. En krise ble en god opplevelse. Det kunne godt blitt det motsatte. Det kunne godt vært at jeg hadde opplevd foreldrekonflikt for første gangen, krangling for første gangen, og at jeg så at foreldrene mine liksom var i konflikt, og da ville pollen her betydd noe helt annet for meg. Og nå jeg altså 58 år, ble det i går, og enda så setter jeg meg her og har denne gode følelsen rundt pollen i Arendal, på grunn av at moren min falt i vannet. Og når jeg satt der i morgen, så tenkte jeg, liksom, det er jo nettopp det handler om, altså at kriser oppstår i kommunen. Vi møter folk i kriser, og det er jo da hvordan vi takler disse krisene. Ikke nødvendigvis med penger eller budsjetter, men i det enkeltmøtet med den personen som i krise, som gjør om man får en god følelse når man går ut av det kontoret, eller ikke. Så enkelt, og så vanskelig er det. Og det er det egentlig jeg skal prøve å snakke litt om. Det er jo innovasjon dette skal dreie seg om. Jeg har ikke forslag til noen nye duppeditter eller noen teknologi, men menneskemøtene. Det snakkes jo veldig mye om verdier, ikke sant, i kommunene, om det Arendal eller Risør, alle har sine verdier. Det er ikke så bruke så mye tid på å finne på nye verdier. I Norge så har vi grunnloven vår, som knesetter noen fantastiske verdier. Menneskeverd, menneskerettigheter, likestilling, religionsfrihet, demokratiet, mangfold. Og du finner akkurat de samme verdiene igjen i opplæringsloven. Barnehagene, skolene, barna hvor vi skal lære om dette. Og så hvis vi går utenfor Norges grenser, så har vi jo FN. FNs bærekraftsmål. Full av verdier. Alle politikere, jeg tror nesten fra ytterste høyre til ytterste venstre, går med de fine knappene, særlig her under Arendalsuka, ikke sant? FNs bærekraftsmål. 17 bærekraftsmål. 169 undermål. Masse verdier. Så vi har masse å høste, men ikke sant, når du skal jobbe i en kommune, utvikle en kommune, hjelper ikke å møte folk med, ja, jeg ser at du har menneskeverd, du, ikke sant? Man kan ikke si det til et menneske. Da blir man jo bekymret. Altså, det eneste gruppen mennesker man kan snakke om, at de har menneskeverd, det er mennesker med nedsatt funksjonsevne, det sier man ennå. Ja, de har menneskeverd.
Det lov, tenker jeg, i 2022 å sette spørsmålstegn rundt det? Tenk om jeg hadde sagt det om kvinnene her i salen. Jeg anerkjenner at dere har menneskeverd, dere, alle sammen. Jeg anerkjenner dere. Klapper dere på hodet også og sier at dere har menneskeverd. Jeg glad dere her. Jeg glad vi har dere her i Norge. Mm. Da hadde det blitt rasende. Så menneskeverd en selvfølgelighet som ligger i bånd. Det må være en selvfølgelighet. Og det må pares med andre verdier som menneskerett. Det heter. Og selvfølgelig en rekke andre verdier også. Men dette med verdier jo vanskelig. Det ser vi jo ikke minst gjennom pandemien. Ikke sant? Hva skal vi prioritere? Hvem skal vi prioritere opp? Hvem skal vi prioritere ned? Hva med barn? Hva med gamle? Hva med de som syke? Hva med de som kommer til landet vårt? Hva med flyktninger? Det masse forskjellige typer prioriteringer og masse forskjellige verdier. Og det jeg synes aller mest interessant, det når jeg står i situasjoner hvor det konflikt mellom verdier. Og det opplever dere i en kommune hele tiden. Konflikt mellom verdier. Det ikke noen som rett eller noen som galt, det rett og slett forskjellige verdisett. Forskjellige oppfatninger. Og det gode liv og den gode kommune jo en kommune hvor mangfold, det jo en verdi, bør ligge der som en sånn overordnet hva skal vi si, retning, dette med flere verdier og konflikt. Og det i det skisma der, hvor det konflikt mellom verdier, og hvordan man da prioriterer, som jeg tenkte jeg skulle bruke mitt foredrag på å reflektere rundt. I hvert fall det jeg har forberedt. Og da kan jeg jo dele med dere innledningsvis en av de vanskeligste situasjoner jeg har stått i, sånn yrkesmessig, hvor det nettopp var konflikt mellom verdier, og jeg tenkte, hvordan i all verden skal jeg løse en sånn situasjon? Hvordan skal jeg møte et slikt menneske som har så andre verdisett enn meg selv? Og dere skjønner da sikkert at jeg skal bruke noen få minutter innledningsvis på denne verdikollisjonen som jeg opplevde inni meg i 22. juli-saken. Situasjonen var jo sånn, ikke sant, at Norge ble utsatt for terror, fra en person som sa han var høyreekstrem. Et verdisett som ligger langt fra de fleste av oss. Heldigvis. Jeg husker veldig godt jeg fikk telefonen hjemme på natta, og jeg våknet av at den ringte, og denne spørsmålet, ikke sant, vil du være forsvar for den som sannsynligvis har gjort disse grusomme handlingene. Og med en gang jeg fikk det spørsmålet, eller den problemstillingen på bordet, så var jo ikke min første tanke at yes, ja, dette var moro. Dette var en artig problemstilling. Dette vil jeg, ikke sant? Nei, tvert imot, ikke sant? Det første man tenker når man får en komplisert verdikonflikt, eller mennesker som tenker veldig annerledes enn deg selv, eller liksom noe du egentlig ikke ønsker å gå inn i, for det veldig komplisert, jo ikke at man tenker at yes, dette, så heldig jeg var som ble spurt. Man tenker at nei, dette her ønsker jeg ikke, ikke sant? Dette kan ikke være mitt ansvar, dette må jo være et annet sektors ansvar. Dette må være helse, eller dette må være sosial, eller dette må jo være, ikke sant? Det må være fengsel, det må være noe annet i denne kommunen her som har ansvar for dette, ikke sant? Sånn tenker man jo i en kommune. Og jeg tenkte jo som person egentlig det samme, her må være noen andre som har ansvar. Og så tenkte jeg, og det tok bare noen få sekunder, jeg må legge liksom ansvaret for å ta en beslutning her på noen andre enn meg. Har du opplevd det noen gang? Også i en kommune. Jeg elsker jo kommuner. Jeg jobber i kommuner. Men veldig ofte, det ikke noen andre må ta den beslutningen. Den såpass kontroversiell at her får noen andre ta et ansvar. Sånn? På en skole så har man en utfordring. Her får rektor stille opp da. Nå må rektor stå opp da. Eller hvis det en mindre kommune hvor ordføreren faktisk er ute en gang iblant og sier, ja, nå får ordføreren si noe da. Sånn? Og jeg tenkte faktisk sånn også i denne konflikten. Jeg hadde jo ikke hverken ordfører eller fagforening eller noe sånt flott ved siden av meg. Jeg hadde kona mi. Ja, hun flott altså, men ikke den samme rollen da, som en ordfører. I hvert fall ikke alltid den samme rollen som ordfører. Men jeg skal si innledningsvis at det viktigste rådet jeg fikk i hele 22. juli-saken, fikk jeg jo nettopp fra henne den morgenen, eller den natta. Og jeg tror det ikke er tilfellig. Hun er jordmor, jobbet på sykehus, jobbet hele livet på sykehus, jobbet i prioriteringer. Jobbet med at de som trenger hjelp først, skal ha det først. De som har størst behov, skal ha hjelp først. Og så må man prioritere deretter. Størst behov først. Det er ikke sånn i samfunnet for øvrig, vet du. Størst behov først. Det er de som roper mest, som får mest. Størst behov er ikke alltid det som drives. Men på sykehusene er det sånn.
Du kan jo tenke deg på et sykehus hvis en som ropte høyt, kom med store ressurser, en stor organisasjon bak seg, eller masse penger bak seg. Jeg skal ha mer hjelp enn de andre. Du ville ikke fått det. Du ville blitt sett på som litt smågæren. Men i samfunnet for øvrig, så du ikke smågæren. Du bare tydelig og flink og kan ivareta dine interesser og ha ressurser bak det. Men på sykehus så det altså en del grunnleggende verdier som ikke kommer utenom heldigvis. Den som har størst behov får hjelp først. Så husker jeg bare jeg sa noe sånt som til en liksom Signe, nå den personen som sannsynligvis har gjort det vi så på TV-en. Bedt om min hjelp. Vi kommer til å bli hatet hele Norge. Kommer ikke til å få en jobb igjen. Flytte fra Norge etter ham, det må vi skifte. Ungene, de må vi ha sikkerhet rundt. Ja, hva tenker du om det? Hva skal vi gjøre? La ansvaret opp på henne. Og så svarer hun meg bare helt kort tilbake. Geir, jeg vet ikke hva jeg skal si til deg. Men hadde han kommet på sykehus med skuddskader, så hadde ikke jeg ringt inn til sykehuset, hvis hun var sykepleier, da, og sagt at jeg kommer ikke på jobb i dag, for jeg liker ikke pasienten. Og legene hadde ikke stått på operasjonssalen og sagt at han forblør her, for vi liker ikke hans ideologi, eller han har gjort. Vi hadde gjort jobben vår, sett på behovet, fikset det, og så fikk andre aktører gjøre det som skulle til med andre ting som var viktig rundt den personen. Vi spør ikke hvem folk eller hva de har gjort. Vi har et oppgave, og det å gi helsetjeneste. Hva dine verdier Geir, som advokat, det jeg egentlig bekymret for, jeg aner ikke. Men det får du finne ut deg selv. Og så la han seg til å sove igjen. Husker på morgenen, vakt på morgenen. Og jeg husker jeg tenkte, og det ikke ofte jeg tenker sånn om kona mi, for hun veldig glad i, men jeg tenkte, er det lov å banne her? For jeg tenkte rett og slett, jævla drittkjæring. Fordi folk som utfordrer deg på verdier, da, eller kaller det overordnet liksom, perspektiv, når du skal inn i noe du egentlig ikke vil inn i. Åh, det møter meg gærne familien. Det altså så klagete. Det altså ikke måte på det familien krever. Og det altså så sinte og så sure. Og de prater faktisk dårlig norsk også. Altså, vet dere det? Og så det jeg som skal sitte med dette her. Åh, ikke sant? Når du skal inn, og så det så plutselig noen som begynner å snakke om verdier. Liksom, hvordan møter vi mennesker? Hvordan skal vi bli opplevd av dem? Ikke sant? Da blir man litt irritert. På sånne folk som løfter liksom, dette med liksom, hvilke verdier møter denne konflikten eller denne kompliserte situasjonen. Men det selvfølgelig kjempeviktig. Sånne folk skal du klemme rundt og holde rundt og lytte til. Men, for å gjøre en lang historie kort, jeg gikk ut da, og tenkte på dette her. Og da det litt sånn absurd. For da gikk jeg selvfølgelig og tenkte på hvordan skal det bli å jobbe med en person som nynazist, som har drept 77 mennesker, og jeg har ikke oversikt over hvordan jeg skal gjøre en jobb, men jeg har ikke gjort en sånn jobb før, det kommer til å bli veldig krevende, jeg har ingen oversikt om hvordan det vil komme til å gå. Gikk jeg tenkte på det, og jeg tenkte, nei, det vil jeg ikke. Men så plutselig så slo en annen tanke inn, og det var en helt annen tanke, og det var datteren min, Rebecca. Rebecca, hun ble nesten 18 år, muskelsyk, etter hvert psykisk utviklingshemmet, levde et fantastisk godt liv, jeg kommer tilbake til det, men døde tidlig. Og hele hennes liv var egentlig en kamp for hennes rettigheter. Løft opp at folk klappte henne på hodet og sa hun hadde menneskeverd til at hun hadde menneskerettigheter. Og jeg husker jeg ikke tenkte på det. Søren, tenkte jeg. Jeg har møtt så mange mennesker som ikke eller som setter spørsmålstegn rundt om et psykisk utviklingshemmet jente som skal leve relativt kort, skal ha samme rettigheter som andre. Og jeg husker jeg blir så innmari sint på det, og så lei for det. Og jeg liksom, så rister i det, så gjør jeg ikke det. Men jeg liksom, møter mennesker som setter spørsmålstegn rundt andres rettssikkerhet. Det har jeg gjort i 18 år av hennes liv. Og så sa jeg, men Geir, du jo ikke bedre selv. Jeg har aldri satt spørsmålstegn rundt hennes rettssikkerhet, men nå setter jeg faktisk spørsmålstegn rundt Breiviks rettssikkerhet. Ja, det en helt annen type. Han har gjort noe grusomt og fæle greier, men det ikke det jeg tenker på. Jeg tenker på rettssikkerheten hans. Fordi det ubehagelig, fordi det vanskelig, fordi det krevende, skal jeg nå tenke at nei, han ikke verdig rettssikkerhet, mens jeg skal ta alle de som mener at min datter ikke har rettssikkerhet.
Har jeg da rett til å være sint på noen som mener at Rebekkas rettssikkerhet ikke 100% hvis jeg selv tenker at den relativ? Så begynte den tanken å slå rot i meg. Jeg tenker, det andre mennesker i samfunnet som vi tenker oss at det kanskje ikke så viktig med rettssikkerhet? Drept 77 mennesker, ja, lær. Fortjener ikke forsvarer, kan råtne I fengsel, dødsstraff. Hva hvis du har drept to da? Ja, fælt det også, forferdelig. Hva hvis du kommer som kvoteflyktning da? Eller asylsøker? I 2015 kom 33 000 asylsøkere til Norge. Vi snudde umiddelbart krisefokuset fra når vi så den lille gutten, husker du det, med en rød bukse som lå begravd I sanden I Middelhavet, han hadde drukna. Da tenkte vi at vi skal hjelpe, vi skal være på. Han har rett til et liv, han hadde hatt rett til et liv, hadde ikke I hvert fall han drukna. Men når de kom hit, så snudde vi alt på hodet og sa at nå Norge I krise. Velferdssamfunnet vårt I krise nå. Det kan jo komme 100 000 til, det kan komme 200 000 til. De kommer til å kvele oss. Og så stjal vi hele krisen fra de som var på flukt. Og når vi stjal krisen, så sa vi at FNs flyktingkommisjon gjelder ikke I flyktingssituasjonen. Vi sa det. Vi kan ikke drive og ta imot asylsøkere her, det gjelder jo ikke når det så mange. Rettssikkerheten ble satt til side. Psykisk urbeshemmede. Eneste gruppa vi bare kan tvangsflytte rundt omkring. Send et brev. Du har innvilget en ny bolig. Du har flyttet om 14 dager, eller kanskje du får et år på deg da. Romfolk. Diskusjonene går rundt I kommunene enda om man skal få lov å sitte og tigge på gata. Ta den samme diskusjonen om speiderne. Om idrettslaget. Ungene mine tigger hver eneste dag når du selger sånn dasspapir. Det jo tigging. Det jo ingen som setter spørsmålstegn om mine unger skal få lov å selge dasspapir eller tigge penger til idrettslaget. Men fordi vi ikke liker... Han jo litt annerledes. Ødelegg litt inntrykk av byen vår her. Han sitter sånn fattigfolk og tigger. Der må vi lage noen særregler. Eller vi kan jage dem vekk. Uten rettssikkerhet. Så kan vi ta gruppe for gruppe samfunnet. Eldre en sånn gruppe nå. Jeg kommer tilbake til det som får mindre og mindre rettssikkerhet enn andre. Det riktig? Så har vi selvfølgelig helsetjenesten og alt dette som til syvende og sist definerer hvem som inne I en gyllene sirkel og hvem som faller utenfor. Og det FN sier, alle disse 169 målene, det at flere og flere faller utenfor denne sirkelen. FNs bærekraftsmåls hovedlinje er jo leave no one behind. Altså, ingen utenfor. Det selvfølgelig en visjon som mulig å oppnå, men det hovedvisjonen. Og I Norge også det et enormt utenforskap. 364 000 mennesker I Norge nå uføre. 364 000. Det 4 000 flere enn I fjor. På bare ett år. Og det samtidig som det mangler, det mangler 70 000 mennesker I arbeidslivet. Det 70 000 ledige stillinger der ute. Og 364 000 står altså i et utenforskap fra arbeid. Det noe med strukturene våre som da gale. Og jeg vet ikke, jeg har selvfølgelig ikke svaret, men det som dere skal tenke på, og jeg elsker kommunen, jeg har vært I kommunen så lenge selv, det at lovverket som vi bygger all vår tjeneste på, det jo veldig, har jo et veldig gammelt verdigrunnlag. Grunnloven jo fra 1814, det vet dere, 17. mai. Og da tenkte man om samfunnet at du skal greie deg selv. Ikke sant? Målet var at du skal greie deg selv. Du skulle være selvberget på mat, du skulle være selvberget på liksom, det som skjedde på gården. Du skulle greie deg selv, ok, det var noen skoler og sånt, men du skulle stort sett greie deg selv. Og så bygde man opp rettigheter, sosialtjenester, og etter hvert kommer liksom, velferdssamfunn og så videre. Men under lå liksom, du skal helst greie deg selv. Og vi lagde regler slik at den som kommer og spør om noe, ja, liksom, det skal liksom være noe at det skal liksom være et hinder da. Altså, vi tenker at får du et barn som har nedsatt funksjonsevne, så tenker vi at ok, da jubler foreldrene. Yes, nå får jeg tilbake fra skattepengene mine, ikke sant? Nå kan jeg løpe til kommunen og spørre om noe. Altså bak lovverket så ligger en tanke om at man skal greie seg selv, og skal du komme til samfunnet og spørre om noe hjelp, altså til kommunen eller stat, så skal det jo være litt vanskelig. Det lovverket. Det ikke dere. Det lovverket. Det masse vilkår.
Du må dokumentere verdigheten av å få hjelp. Det lovverket, og så jo samfunnet utviklet seg på en annen måte. Samfunnet har utviklet seg sånn at man ønsker ikke at folk skal greie seg selv. Vi ønsker jo at flest mulig skal gå på skolen. Ikke bare gå på skolen, vi ønsker at de skal minst 12 år på skolen. Og de som går på skolen, når de har problemer, om det med spesialpedagogikk eller om det andre ting, så ønsker vi å gi støtte. Samfunnet ønsker det. Vi ønsker barn inn i barnehagen. Vi ønsker at flest mulig skal gå i barnehagen. Vi vet det bra. Vi vet kvinner kommer ut i arbeidslivet. Det det største gullet Norge har. Og vi vet at ungene vokser på det, lærer masse. Det nesten som en førskole. Vi ønsker jo den tjenesten. Og blir du gravid, så ønsker vi at du skal gå til helsestasjonen. Hvis du ikke gjør det, så vi bekymret. Ikke sant? Vi ønsker at du skal føde på sykehus. Det noen mulighet til å føde hjemme og så videre, men det ikke det egentlig vi ønsker. Det tryggere på et sykehus. Og så det da konflikt mellom disse to tingene, at lovverket bygger egentlig på det gamle, om at kommer du og spør om hjelp, skal det jagge være vanskelig, samtidig som vi som samfunn ønsker at folk skal komme. Skjønner du? Og dette sitter dere i, og skal forvalte lovverket. Det krevende. Men det da jeg sier at lovverk må ses i sammenheng med det samfunnet man Det lovverk, det må du ikke finlese. Altså, du kan ikke gjøre ting ulovlig, men du må liksom se det i et perspektiv. Jeg kommer tilbake litt til det. Ok. Det gode liv. Det har jeg tenkt mye på i mange år. Antagelig ikke helt fra mor min falt i vannet her ute, men så hva det gode liv? Og jeg har jeg funnet ut i veldig mange år tatt feil av hva det gode liv Som jeg sagt, vi har en stor familie, 8 barn. 2 barn som har ikke spesielle behov, for det har de overhovedet ikke. Det akkurat samme behov som alle andre, men som da... En var psykisk utviklingshemmet og syk, og en sitter i rullestol og ikke syk i det hele tatt, men har da behov for et universellt utformet samfunn, for eksempel. Men Rebecca har lært meg enormt mye om mine fordommer, eller mine svakheter når det gjelder hva et godt liv. Jeg husker veldig, veldig godt når jeg fikk Rebecca. Hun var da selvfølgelig helt vidunderlig. Mitt første barn, mor var i narkose, så jeg fikk liksom Rebecca først da, fordi mor så. Og det var den beste fødselen jeg noen gang har vært med på. Fordi at det var liksom jeg som fikk ansvaret med en gang, det var en helt utrolig følelse. Jeg lærte å kle på henne, og så kom jeg liksom og viste hvordan ting hang sammen, og hun våkna da. Men så var det da, at vi ganske tidlig fikk høre at det noe her med dette barnet. Det noe her, det sannsynligvis noe at hun har noe svakhet i bena. Så muligens så vil ikke hun gå som andre barn. Man kanskje har skinner, husker jeg de sa på helsestasjonen. Og jeg husker jeg tenkte, hva i all verden snakker den gærne legen her om? Skinner, kom her med en fysioterapeut og kom her med noen treningsopplegg og skinner, altså hvordan skal vi løpe i skogen og hvordan skal vi liksom være aktive vi da, og hvordan skal hun oppleve dette hvis hun må gå med skinnerlivet jeg tenkte, dette jo helt galskap og nei, jeg var veldig full av sorg, ikke mindre kjærlighet til Rebecca, for det var enormt høy men liksom, hvordan skal hennes liv bli med skinner jeg så for meg Forrest Gump-filmen og så gikk det et år til, og så nei, dessverre det ikke bare skinner, vi tror ikke hun kommer til å gå i det hele tatt, hun tenker rullestol. Og igjen så slo det inn, så var det, ja, hva er en slags liv kommer dette å bli? Rullestol, hadde alle disse fordommene om lenke til rullestol, og hva med jobb, hva med kjæreste, hva med familieliv, hvordan skal hun utvikle seg? Og igjen, liksom, vi skulle jo spille fotball sammen, vi skulle svømme sammen, så alle disse tingene jeg hadde tenkt. Og sånn gikk årene. Jeg understreker kjærligheten til Rebecca var overhovedet ikke noe mindre. Jeg vil nesten si, den var nesten, jeg går ikke an å sammenligne sånn med ungene sine, men det var ikke noe mindre i hvert fall. Men dette her får et godt liv, det gnagde meg veldig. Og ingen greide å fortelle meg det heller. Og så ble hun 8 år, og så hadde vi vært på Ullevål, og da hadde hun, og vi da, fått en veldig tung beskjed om at dette var en progrederende muskelsykdom som
kom til å utvikle seg, kom til å ta kognitive, kom til å ta hele kroppen, kom til å ta vitale funksjoner, syn, hørsel, lunger, nyrer, hjerte. Hun kom til å dø. Og det visste ikke om det tok ett år eller fem år eller ti år, det visste man ikke, men det kom til bare å utvikle seg I den retningen. Og jeg husker jeg kom hjem fra det møtet, så jeg husker ikke at jeg kjørte bilen, og jeg husker bare at jeg kom hjem, og jeg satt på asfalten og grein og tenkte at livet over. Livet over for Rebecca, nå skal hun jo bare dø. Og livet over for meg, tenkte jeg, hvordan skal jeg leve med at Rebecca bare skal bli dårligere for hver dag, og så dø? Dette jo ikke noe liv. Og jeg var helt, altså, så langt nede, nesten gående å komme, tror jeg, og satt og grein der. Og så kommer jeg til et poeng. Og dette ikke fordi jeg tror på noe sånn som kommer ovenfra eller sånn. Dette tror jeg har vært en prosess som har påløpt I åtte år, og det sier litt om hvor treg jeg da. Men det som har skjedd da, Rebecca hadde en sånn BPA-assistent på den tiden der. Hun hadde det egentlig hele livet etter de åtte årene. Så hun hadde hjulpet Rebecca ut av bilen, mens jeg satt på gårdsplassen og var så lei meg, og fått den opp I en elektrisk stol. Og så hadde det kommet masse andre unger I tillegg. Og de hadde satt seg opp på fang til Rebecca, og de kjørte rundt der på gårdsplassen, og ut på gresset, husker jeg. Og så ventet den stolen av en annen grunn, sikkert fordi det satt tre-fire unger oppi. Og så var det en som hadde fått tak I en vannslange, og spylte da Rebecca, og opp etter korsettet hun hadde på seg. Og der lå de opp en haug, rett og slett, og lo og koset seg, og hadde liksom verdens beste stund. Og det var da jeg husker jeg sa til meg selv, Geir, og det sier jeg rett som det men ikke så tydelig som jeg sa den gangen, du må være verdens største idiot. Verdens største idiot. Her har du brukt åtte år av Rebeccas liv på å sørge over at ikke det livet blir som ditt. Sørge over at alle de tingene jeg tenker viktige I livet, jobb, bli jurist eventuelt, eller gå ut og løpe, bruke kroppen på en sånn og sånn måte, gifte seg, alt dette her, det synes jeg viktig, og det mange som synes det viktig. Men Rebecca synes jo helt andre ting var viktig. For henne var jo ikke perspektivet, skal jeg leve tre år til eller fem år til, antagelig noen reflekterte over det hele tatt. For henne var jo det å være sammen med søskene sine. I det øyeblikket vi kom hjem, det å bo hjemme, det å være på skolen, få et kjempegodt tilbud på skolen. Det jeg opplevde når hun kom på skolen, at læreren sa, vet du hva, nå vet vi at du begynner her på ungdomsskolen. Og vet du hva? I fjor så ble denne skolen her universelt utformet. Du kommer inn overalt. Kom, jeg skal vise deg. Den gleden hun kom hjem med den dagen hvor hun følte seg velkommen på skolen, den var helt ubeskrivelig, og hvor hun lærte å lese og skrive og utvikle seg, selv om kroppen ble svakere. Det var glede for henne. Og hun fikk seg kjæreste på hennes plan, på hennes nivå. Og hun fikk lov å bo hjemme hele livet, akkurat som hun ønsket. Og det ble også lagt I rette for at hun skulle få lov å dø hjemme, når den tid kom etter hennes ønske. Så hun hadde et strålende liv. Så det jeg I min enfoldighet så den dagen var at livskvalitet må vi ikke objektivisere. Det subjektivt. Og det må vi også bygge tjenestene våre rundt I kommunen. Veldig, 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 veldig viktig. Og da skal jeg prøve å være litt konkret i tilnærming til tjenestene I kommunen også. Og jeg vil snakke litt om dette med mangfoldskompetanse. Mangfoldskompetanse. Mangfold en verdi. Altså at vi skal være forskjellige da. Det bra faktisk. Noen mener ikke det. Noen har gått veldig langt og ment vi skal være veldig like gjennom historien. Det ikke veldig bærekraftig. Så det at vi forskjellige, unge, gamle kvinner, menn, til og med kommer fra forskjellige land, har forskjellig funksjonsnivå, har forskjellig kognitiv nivå, alt dette her, det bra. Det bra I et samfunn at vi ikke helt like. Men da må vi også designe tjenestene ikke etter mann 40, som bor I Arendal, eller Risør, eller Oslo. Vi må designe tjenestene ut fra det perspektivet at vi mangfoldige. Og det å gi menneskerettigheter og menneskeverdig praksis. Jeg skal gi deg et helt konkret eksempel. Beitostølen helseprosenter, der det forsket to PhD-grader der, altså doktorgradsavhandlinger, som at et utgangspunkt et veldig rart fenomen, nemlig at på Ullevål universitetssykehus så 60% av ungene
ungene på Ullevål universitetssykehus, det barn med innvandrerbakgrunn. 60%. Men når de kommer ut fra habiliteringen der, så etterspør nesten ingen rehabiliteringstjenester, gratis rehabiliteringstjenester fra spesialisthelsetjenesten eller kommunen. Nesten ingen etterspørsel. Og så var det da i starten barnevern og andre som begynte liksom å rassle med sablen, liksom hva slags foreldre dette her? Du har et barn med nedsatt funksjonsevne, vi har masse flotte rehabiliteringstilbud, for eksempel det å lære seg mye teknisk utstyr, lære seg hvordan man bruker en rullestol, trene opp de kroppsdelen du kan trene opp. Vi har masse gode rehabilitering. Du etterspør det ikke. Hva slags mor og far du? Det en innfallsvinkel. En annen innfallsvinkel er det noe med tjenestene våre som ikke tar inn over seg at kanskje disse familiene tenker litt annerledes? Og det var det Beitostølen helseprosjekt i Ore. De hadde et forskningsprosjekt. Hva det som gjør, eller hva det med våre tjenester, for det kom heller ikke til Beitostølen, som gjør at ikke de anses relevante for det viktigste du har, nemlig barna dine? Og for en lang historie kort, det dette forskningsprosjektet fant ut var jo at nettopp vi hadde lagt opp hele rehabiliteringsløpet for barn til at det var mine barn da. Ikke gå på ski for eksempel. Det er mange barn som ikke liker å gå på ski. Det mange foreldre som tenker at det å gå på ski hvis du et barn i rullestol veldig unaturlig. Særlig hvis du kommer fra afrikanske kontinent eller fra Syria eller fra... Ikke kommer lenger fra Danmark for den saks skyld. Så liksom, hvordan kommuniserer vi rehabiliteringstjenesten? Jo, hvis du ser på rehabilitering i Norge, så det ski, det er sitski, det er lue, kulle, det er piggekjelker, det er norske. Ja, nei, ok. Og så det fjellet. Det kanskje ikke så naturlig for en familie med innvandrerbakgrunn å tenke at fjell skal vi reise med barnet som ikke kan gå, og som dårlig for å puste. Men vi tenker det. Fjell er flott. Svømming, masse bilder av svømming. I Helse Sør-Øst så har du til og med et krav om at du har svømmebasseng på et rehabiliteringstilbud. Men mange kvinner med muslims bakgrunn tenker, svømming, hvordan skal det foregå? Er det menn der? Så kan vi tenke at det er jo dumt å tenke sånn, men det, sånn tenker man jo, ikke sant? Religionsfrihet er en viktig verdi. Så hvordan kan vi da gi et signal om at det går an å være et svømmebasseng uten å ha på deg bikini og svømme masse menn? Og reisevei da, hvis det gratis, det koster nesten 1 000 kroner med bussen. De familiene ganske store, 6, 7, 8 unger, far har kanskje 2 jobber. Hvordan skal mor være borte alene med et barn i 3 uker? Opplegget 3 uker. Altså 7 barn hjemme uten mor, og far på 2 jobber. Det umulig å få til. Det vet jeg litt om. Mens andre norske familier har kanskje 2 barn, og far kan be seg få permisjon da. Mens hvis du jobber i en gatekjøkken, eller hvis du jobber på en jobb som veldig manuell, så ikke så lett å bli borte. Og jeg kanskje litt fordomsfull når jeg tenker om jobber, for det kan være at far er lege for den saks skyld. Masse parametre. Språk, kommunikasjonen på hjemmesidene, masse parametre. Når man la om dette, sydde tjenestene inn i bydelen, brukte forbilder som ikke bare ser ut som meg, gjorde tjenestene om fra 3 uker til dagtjenester, og hadde denne religionskompetansen inne, mangfoldskompetansen inne, i det forskningsprosjektet etterspurte 100% av familiene helsetjenestene. 100%! Ikke sant? Og ungene ble sterkere, ungene fikk tilgang til hjelpemidler, ungene fikk tilgang til spesialisthelsetjenester, til kommunale helsetjenester, foreldrene fikk mer kunnskap. Det ble en god samarbeid med kommunen. Så jeg helt sikker på at den kommunen, eller den personen, tenkte som meg i utgangspunktet, herregud for en familie da, kan ikke de bare ta imot det vi har her og være fornøyd? Jeg ikke fornøyd engang. Men poenget at det å være fornøyd så komplekst, ikke sant? Hvordan vi lever familielivet så komplekst, og det det vi skal elske når vi jobber i en kommune. Hvordan skal vi lage tjenestene komplekse? Og det det motsatte av det vi liker, ikke sant? Fordi vi jo en bedriftstankegang, at liksom, jo mer vi kan gjøre stykk og levere stykk, og jo mer sektorer vi kan ha, jo mer ansvar vi kan dytte ut til siden, jo bedre det. Ikke sant? Og kanskje en politiker på toppen som tenker at da får jeg mindre ansvar. Det har vært byråd, kjemperedd for å bli kritisert for et eller annet. Så det er veldig, veldig, veldig viktig. Og så kan man
kan jeg komme med et innovasjonstips som bygger på liksom dette verdigrunnlaget da, kall det det, hvordan du kan vise menneskerettigheter, vise menneskeverd i praksis. Jeg har vært inne på det. Prioriter og bygg ned samfunnsskapte barriere. I samfunnet vårt så har vi brukt masse energi på å skape barriere for folk, både lovmessig, men også praktisk. Nå er jeg inne på dette med universell utforming. Jeg har ikke tid til å snakke så mye om det nå, men les det vakreste lovverket vi har i Norge, likestilling og diskrimineringsloven. Det er altså så vakkert. Og formålsparagrafen der, dette er et enstemmig storting dere som har vedtatt, det var ikke noen som var imot, helt utrolig nesten, men det formålsparagrafen der, der står det nettopp at vi skal bygge et samfunn hvor alle kan delta, og vi skal bygge ned samfunnsskapte barriere. Det er altså ikke gutten som kommer til skolen i rullestol, eller jenta, som er problemet. Nå får vi en sånn der, nå må vi jo gjøre et eller annet. Det er at skolebygget ikke er at det er trapper, at det er hindringer, at det er en masse ting som gjør at gutten ikke kommer rundt. Og så, jøss, han kommer ikke inn engang, så rar han her, ikke sant? Det er det som er problemet, ikke gutten. Det er ikke den psykisk utviklingshemmede jenta som ikke greier å finne fram inn i bygget, som er problemet. Se på hvor rare det er, hun finner ikke klasserom engang. Det er det at det ikke er merket på en ordentlig måte. Det er ikke kontraster, det er ikke tenkt på at vi er forskjellige. Og alle, noen sliter med å finne frem. Og så kan vi jo selvfølgelig legge til spesialpedagoger, undervisningen, tilbudet, ikke sant? Vi må snu hva som er problemet. For i det øyeblikket du føler at du er problemet, så er det ikke så lett å be om hjelp heller, for da kommer det liksom en sånn ryggsekk, jeg er et problembarn, kan dere hjelpe meg? Og så er man litt sånn sint og sur i utgangspunktet, når det kommer til kommunen. Og da det siste tipset jeg skal prøve å gi, da, dette med kommunikasjon av disse verdiene. For jeg hadde akkurat en sånn situasjon, jeg er ikke bedre enn noen andre, jeg blir skikkelig sur. Og hvis jeg tror folk tenker om at jeg skal komme og be om noe som ikke er krav på, så blir jeg enda vanskeligere. Da blir jeg skikkelig vanskelig. Og jeg har jo litt erfaring med å drive på med just, så da gjør jeg det ordentlig vanskelig for kommunen min og bydelen min. Og sånn gjorde jeg det også for Rebecca. Eller ikke for Rebecca, men mot Rebecca. Fordi at det var jo en klok ergoterapeut i kommunen som hadde sett at Rebecca skulle ha en Pantera-rullestol når hun var 2 år. Men den dumme faren da, som jeg var, tenkte at nei, hun skal ha en fysioterapeut som skal trene mot de beina, ikke sant? Så jeg var ikke interessert i å høre om den rullestolen. Men heldigvis da, så insisterte hun på at den rullestolen skal den datteren ha. Og jeg liksom, ja. Så søkte jeg, tenkte at hun var en dust, tenkte at kommunen var en dust, tenkte at bydelen var en dust. Men jeg måtte jo bare søke, og jeg la til alt. Og hun, jeg har snakket med henne ettertid mange, mange ganger, vi har blitt kjempegode venner, grua seg skikkelig til å komme hjem og prøve ut den rullestolen hos oss, fordi at han er gjerne Lipstad, ikke sant? Og han kommer til å si at noe er feil, og er feil med vedtak, og han kommer til å saksøke oss og forferdelig. Så hun gruer seg skikkelig. Så hun har fortalt om dette etter det, men det møtet foregikk på den måten at hun kom hjem med den flotte, røde Pantera-rullestolen. Rebecca gledet seg som bare det, for hun visste jo at det, hun hadde jo sett hva dette var, at det gjorde at hun ble mye friere. Krabba jo bare, nå kom hun opp, fikk fart. Så hun hadde pyntet seg med kjole og sløyfer og alt, satt helt ute og ventet på den stolen, jeg stod inne og var skeptisk. Og så kommer ergoterapeuten, livredd nesten, ung og alt, og kommer etter vedtaket, og det var kjempelangt vedtak. Jeg hadde fått alt jeg hadde søkt om, absolutt alt jeg hadde fått. Til og med sånn vintervotter med innvendig varme, altså alt var med, og la det på bordet, og hun gikk gjennom hele vedtaket, punkt for punkt, hva jeg hadde fått. Og jeg merket at det ble sintere. Jeg sa det ikke, men møkkakjering, alt jeg hadde fått. Og så gikk hun bort til Rebecca, da var det ikke så mye tid igjen, og så tilpasset hun rullestolen, og så gikk hun ut. Og så tenkte hun, jeg kommer levende fra det. Og jeg var bare rasende igjen. Og så lå jeg natta, og så tenkte jeg, hvorfor er jeg sint nå? Jeg har jo fått alt jeg har søkt om. Og Rebecca er kjempefornøyd, hun suste rundt rullestolen, hun hadde sett på film og gledet seg, og var jo så flink på den stolen. Jeg tenkte, hvorfor er jeg sint på min bydel som har gitt meg? Det har kostet over 20 000 kroner. Jeg har fått de pengene. Hvorfor er jeg sint? Og så reflekterte jeg litt rundt det da, heldigvis. Og så tenkte jeg, Geir, hva du egentlig hadde behov for i dag? Var det for å høre at du hadde fått disse 22 000 kronene? Eller var det noe annet? Tenk om hun hadde kommet inn og satt seg ned da, innenfor HMS og alt sånt da, og ikke løftet Rebecca kanskje, men satt seg ned og gitt Rebecca en liten klem og sagt, i dag, Rebecca, kommer jeg med en rullestol til deg. Og ikke bare rullestolen, jeg har vært og snakket med barnehaven. Den er nå helt tilpasset til den rullestolen. Ikke bare for din, men andre barn også. Lekeapparater og inngangen og toalett og alt. Du kan bare suse ut akkurat som de andre barna. Og vet du hva?
vi I denne bydelen, vi så glad for at du får en rullestol, for nå kan du være ute og leke med de andre barna, akkurat som andre barn. Kom her, Rebecca, så skal vi prøve denne rullestolen, og så skal vi ta den opp I barnehaven, og så skal du få leke med de andre barna. Og så kunne du lagt det vedtaket. Her vedtaket, du kan gå gjennom det hvis du ønsker. Jeg skal avslutte med å si at man tror at vi sterke, vi foreldre. Men vi veldig sårbare, og det vi trenger at kommunen, som som samfunnet, dere samfunnet, forteller oss det mest selvfølgelige, at barna våre velkomne. Om det rus, om det psykiatri, om det at om det at du psykisk utfordringshemmet, eller om du sitter I rullestol, eller andre ting. Du sliter med at du vært fengselsfull, eller at du begynner å bli eldre. Slutt å kalle det eldrebølge. At du velkommen. Og at samfunnet, vi skal prøve å legge det rette for at du skal ha det bra. Hvis dere greier å kommunisere det, så vet du hva, kan du nesten ta det vedtaket du vil. Det kunne vært, jeg kunne fått halvparten, jeg ville tenkt, åh, for en fantastisk dame. Fordi man kommuniserte at mitt barn viktig og velkommen I kommunen. Og det blir ikke født flere funksjoner som barn av den grunn. Det gjør ikke det. Det blir ikke noe press på kommunebudsjettet av den grunn. Det blir en bedre dialog. Og det tror jeg det beste vi kan tenke om innovasjon I kommunene, at vi får til den der bedre dialogen, så du slipper å føle at du står der og liksom utnytter samfunnet på noe vis. Da. Det var tiden min. Lykke til videre med det viktige arbeidet som dere gjør. Prøv å skape de bildene I hodene på de dere skal være til stede for, som ble skapt I mitt hode når familien min falt I vannet her borte. Det går an å få det himla bra selv om du faller I vannet. Hvis du har folk rundt deg som møter det med omsorg, kjærlighet, velvilje, kall det menneskerettigheter og menneskeverd. Takk.